Da har vi sendt bløffe Espen ned I main event. Men nå sitter jeg her med nummer to fra Fikslimit, Marius Vik Enebakk. Ja. Gratulerer med strålende annenplass. Tusen hjertelig. Du fornøyd? Ja. For du kanskje ikke av de som satt på det bordet, den som spist aller mest Fikslimit tidligere? Er det vel, er det aller minst. Ja, vi hadde en som har spilt en turnering online før. Men... Ja, ok, da leder han. Men jeg må spørre om en ting til. For det, for meg, dialektfiltret mitt ikke helt fininnstilt, men vi vel I Møre og Romsdal et eller annet sted. Ja, stemmer det. Vi Søre. Søre og Sunnmøre. Rovde, kanskje? Ja, vi det. Vi har juksa litt, da. Men du tappte mot en romstøl. Ja, det sitter så klart langt inne, da. Det kanskje det som smerter mest akkurat nå? Eller Nei, ikke den god, der... Da. Han kan det, da. Han kan det, så han god. Han Espen det. Veldig god. Ja, han veldig god. Men hvor gøy det ikke å stille opp I en øvelse hvor du kanskje ikke føler at... Nei, ja, jeg med. Det gøy å spille poker, og så kommer du på annen plass. Ja, det var helt fantastisk. Jeg registrerte meg helt på slutten I går. Det var late-late-reg. Late-late-reg? Ja. Så, Hadde du spilt PLO-en eller noe først, eller? Ja, jeg har spilt den også, da, men det var ikke på grunn av det. Det var vel på grunn av festligheter dagen før. På grunn av? Festligheter dagen før. Festligheter dagen før, ja, det kan jo gjøre. Så, men Fikslimit, har du blitt forelsket I løpet av disse to dagene? Ja, altså det gøy da. Det noe... Altså hvor mange andre pokervarianter har du gjort det bedre I NM-sammenheng enn Fikslimit? Nei, det er ingen. Du jo nå en Fikslimit-spiller. Ja. Nei, ikke, vi får se. Hvis du leverer for flere turneringer, du kan dinge I en turnering, da. Det kan du. Det jo kjempebra, men som en litt uerfaren Fikslimit-spiller, da, ja. Hva synes du har vært det vanskeligste å få grep om I forhold til andre pokervarianter å spille mer? Nei, det vel sikkert jeg tror det å være aggressiv nok, faktisk. Det du må se, ja, du må fylle mye lenger, så du får et second par da på flopp, så må du kåle mye mer enn... Du må følge hånda med fra start og hele veien til mål. Det kanskje, og det ellers jo, nei, jeg vet ikke. Det men når du kommer langt, så får du moment... Det grunnen til at jeg tar late også, da, for jeg liker momentet. Jeg liker ikke å spille tidlig levels, for da det bare, du sitter Da blir det litt for mye drøvtygging, og det blir ikke så mye venting du vil inn når du begynner å betyde. Når hver decision må liksom ha en betydning. Så du liker å ha litt press på deg når du spiller? Er det det jeg leser? Ja. Det korrekt. Men du startet jo, for du startet jo finalebordet når det var 7. Ja. Så var du nest minst startstack. Ja, stemmer det stemmer vel, ja. Og når han som røyket ut for deg, du hadde ikke, det var jo Frode Gerhardsen, da var du klart minst når det offisielle finalebordet startet. Ja. Men allikevel så klarte du, du må jo ha hatt en nøkkelhelder underveis der. Ja, jeg hadde en bra en der med S-ene, så jeg fikk bra, det var mot vel, ikke Frode Gerhardsen, jeg tror han heter Frode, han var en til. Så jeg var bra... Jeg var heldig der da. Jeg fikk maks sikkert 2,5 stekk på den handa. Så da begynner det å hjelpe. Ja, det hjelper. Så blir det sånn at det hver decision bygger hvis du treffer. Ja. Hvis det du greier å få betalt med. Så. Ja, det bra. Det men det jo uansett, hva skal man si for noe? Men når du sier late rig, så du venter. Du skal ikke spille main event nå, du venter til I morgen, du da. Ja, det blir I morgen, det stemmer. Du det venter til... Du tar en liten... Altså, jeg hadde ikke råd for dette her nå, så hadde jeg kanskje spilt på slutten I dag, men det blir nok, late I morgen, ja. Ja, blir det en liten fest igjen da, eller? Ja, det vet ikke om jeg kan. Pass på at det ikke blir for mye festing I kveld, så at du faktisk rekker den... Ja, det er en fare der da, hvis det Neida, det skal gå bra det. Ja. Men du... Marius, du skal få lov til å gå og feire og feste og kjenne på den følelsen at du Norges nest beste fixed limit-spiller. Ja, det gøyere. Og så skal vi ta en liten
få et lite gjenhør med de som har røket ut før Marius på bordet. Vi har intervjuet alle sammen fra Fixed Limit Gamen.